Velkommen tilbake igjen til en ny video her på kanalen min, og i dag så er det da tid for å starte Italia-vloggen, fordi vi skal til Italia i dag. Vi er nå i Oslo, vi har overnatta hos venninnen til mamma, og nå skal vi bare være her litt før vi skal bevege oss mot Gardermoen for å ta fly. Så om du har lyst til å være med meg til Italia, så er det bare å henge med videre på videoen. Ja. Vi har jo kjørt hit til Hønefoss, Oslo. Vi har besøkt en bestefar og litt forskjellige ting, så er veldig koselig. Vi har overnatta i Oslo i natt, og ja, det blir spennende å reise nå da. Vi reiser jo sammen med familien til hun Mathilde, som dere kanskje kjenner igjen fra 17. mai-vloggen. De har jo tatt og fly fra Ålesund, så de er allerede i Italia nå. Men de skal ha landet i Firenze, så de skal kjøre bil til Pisa, da, hvor vi skal bo i området der. Vi tar da direkte fly her i Oslo til Pisa. Is on my side, heaven and earth have finally. Walk the walk and don't look back, always do what you decide, don't let them control your life, that's just how I feel. Fight for yours, so don't let go, don't let them compare, you know, don't worry, you're not alone, that's just how we feel. Am I? Tell me that you turned down the man who asks for your hand, 'cause you're waiting for me. And I know you're gonna be away a while, but I've got no plans at all to. Så ja, flyturen gikk bra, og nå er vi fram på hotellet. Vi skal sjekke inn på hotellet. Og så skal vi ut og spise. Yay! Nå drikker du fort før du blir dødt. Smak på den da. Ja, ok, vent da. Nå skal jeg klare å skje det her. Ja, det var noe galt med den. Så vi har litt drikker da. Vi har kjøpt oss is. Spist middag og kjøpt oss is. Vi har spist pizza til middag. Nydelig god pizza. Hva pizza var det vi kjøpte? Margarita. Og nå har jeg kjøpt en islam. Hva du har? Jeg har fra Gola, altså jordbær, og så en sånn der skogsbær, tror jeg. Der var jordbær og lime. Yes. Og jeg har tiramisu og kokos da. Smelter veldig fort da, så vi må bare spise nå. Her er en sånn små bode. Men jeg må nesten bare spise isen min. Mathilde ser den til å vinne. Det har noe jeg... Det er sykt bra kortet mine. Og så har jeg en to her der, og så en fire her. Ikke så! God morgen! Nå har vi akkurat spist frokost. Dag to. Dag to, ja.
Noen skal Ann-Marthe flette meg. Og så skal vi smøre på solkrem, og så skal vi gå på stranda. Fordi at, som dere ser, jeg vet ikke om dere ser. Her ute er bassenget. Men der har man nødt til å ha på seg badehette for å bade. Så vi skal gå på stranda. Jep, for badehette ikke akkurat vår greie. Nei. Så da snakkes vi videre. Vi kom på! Litt lille. Nei, det var det. Jeg klarer. Ok, vi får bare gå. Da. Ja, det. Jo. But I'm wishing you gone. I can have you in the moment. Gonna do you wrong. Oh, I'm gonna mess this up. Oh, this is just my luck. Over and over and over again. Da har vi kommet oss til pizza. Og vi har allerede funnet på. Vi er himmel. Sortsen er en løpsifter fra NARS. Ja. Og det var bra utvalg på Sephora, og det er det viktigste. Eller, ikke akkurat det viktigste da. Men nå ser vi på vei da til det skjeve tårnet. Prøv å rette opp litt. Vi får sjekke på det. Kind of like it, I kind of like it. You got the thing, different flavor. I gotta say it's working. She said, don't you worry if I disappear. I told her I'm not really looking for another mistake. I called an old friend thinking that the trouble would wait. But then I jumped right in a week later, returned. I reckon she was only... Hva skjer nå? Nå sitter vi inne på en sånn butikk. En is-kiosk. En is. Fordi det er ikke noe helt sjukt, det er sånn dritmasse dråper sånn, som ikke ser, så er jeg vondt for også. Så måtte jeg ta et flett med. Og nå venter vi bare på å... for det skal stoppe, for vi skal få Sephora og røgle seg litt sånn, igjen. Og så... for love to burn, but I gave her my time for 2 or 3 nights, then I put it on pause until... Vi har nå kommet hjem fra Prisam, og vi har vært på shopping. Vi har kjøpt oss en del forskjellige ting, så det blir en shopsvideo etter det. Og så har vi sittet inne på en kafé, som vi sa tidligere, fordi det regner og sånn. Og vi sprang fra butikk for å ikke bli våte. Ja, men det var veldig bra shoppinggater da. Vi fant veldig mange fine butikker. Vi fant til og med Lush i ene andre, så jeg måtte bare knappe Lush. Det er utrolig med uvær. Det blåser. Der er dame. Film henne. Hun kommer ikke til å overleve. Hva har hun styrer med? Hun gikk bare en tur ut. Se henne da. Da er det dag 3, og jeg har fått etter noe annet, fordi vi har rett og slett bare løgget med bassenget, sola og så litt sånn. Men nå så skal vi ordne oss i stand for å reise inn til Lucca, så det blir spennende. Vi er ute og spiser lunsj på et skikkelig koselig kjappe her, og det er utrolig god sandwich. Du må smake på den, så må jeg få med din første... Den var litt sånn stor. Er den god? Det var bra. Jeg venter på min da. Hvor er vi nå? Ja, nå er vi i Lucca, eller nå skal vi gå inn til byen, så skal vi gå gjennom en port.
Nei, en mur. En mur. Det er muren der borte. Is to end in fire, then we shall burn together. Watch the flame. I've been filling in the blanks you left me with your open hands. I never knew what I had to do. Stumbling out in the dark, you left me with a question mark. You said the bridges had to be burned. Nå så er vi på hotellrommet, fordi at de andre de skulle spise ferdig, men vi valgte å gå på hotellrommet, og for vi skal finne ut hvor vi skal i morgen. Ikke i morgen, men litt senere. Å ja. Vi skal kanskje møte Sofie i morgen. Jeg vet ikke om Sofie har vært med på kanalen min før, men... Ja. Ja, vi skal kanskje møte Sofie. Og nå driver vi og hører på sanger, for vi skal på konsert på onsdag. Simply Red, det er veldig bra, egentlig. Så nå har vi tenkt å lære oss dette her da. Det skal vi nok klare. Veldig bra. Så nå så skal vi gå ned i barn. Og spille Yatzy. Og jeg kom på andre plass i går. Så i dag så skal jeg vinne. Nest siste. Så jeg skal forbedre meg. Så da snakkes vi i morgen. Ja, jeg vil bare avslutte dag to. Ja. Dag to. Nei. Nei, dag tre. Dag fire. Nei, dag tre. Nei, det er torsdag i dag. Åja, ja, dag tre. Tirsdag, onsdag, torsdag, tre. Dag tre. Han er virkelig rød. Natta.